Husker du at du hadde et familiemedlem som hadde en katt? Som var nesten som en del av familien? Og husker du hvor lei deg resten av familien ble da katta ble borte? Var den påkjørt, eller var den bare forsvunnet, eller var den på besøk hos en nabo? Husker du hvordan du ønsket at du kunne bidra? Hvordan du kunne ønske at du kunne forsikre deg om at katta hadde det fint? At den ikke var død? Helt riktig! Den 8. desember slipper Gatas Parlament synging Kattungen død! Da kan du være med og danse for å redde kattene som Gatas Parlament har kidnappet! Bli med! Vi gjør oppmerksom på at moderne jazzdans ikke tels. Dans til drittsekk, eller så skytter vi katta.